नन्नी मुन्नी प्यारी तितली, नन्नी मुन्नी प्यारी तितली, नीली पीली काली तितली, नीली पीली काली तितली, प्यारे प्यारे रंगों वाली, प्यारे प्यारे रंगों वाली, पर है जैसे नाजुक जाली, पर है जैसे नाजुक जाली, फूल की पत्ती की सूरत है, फूल की पत्ती की सूरत। Her på Tøyen så organiserer vi både i aldersblanding og i mer eller mindre språkhomogene grupper. Det vil si at vi samler de språkene vi har etter om vi har lærerkompetanse på det språket. Første og andre klasse er sammen her. I denne klassen så har vi somali og urdu og en hindispråklig. Og så har vi punjabi. Det er vår klasse. Og så har vi arabisk og kurdisk i en klasse. Og en annen klasse som er helt lik vår. Bortsett fra at jeg har tamilspråklige barn i den klassen. Dere! Er det noen som har sett denne bokstaven her før? Ja! T-T! Og vet du hva? Nå hører jeg at noen vet hvilken lyd den har. Få høre. Kan dere lage den lyden? Nå vil jeg høre. Hvem kan fortelle meg? Hvordan lager vi den lyden? Hvordan lager vi den lyden? Suleko. Med tunga. Med tunga. Hvor tar du tunga di? Her. Hvor tar du tunga? I munnen. Tar du den langt foran eller langt bak? Bak. Tar du den langt bak? Sånn. Nei, litt foran. Litt foran. Har du den utenpå tennene dine eller bak tennene? Utenfor tennene. Sier du sånn? Nei, tett. Nei. Se på Suleko når hun lager den lyden. Se. Da kan vi se tunga di. Og så Galle også. I dag har vi startet med bokstaven T, som da er ukas bokstav, ukas lyd. Og den skal vi både se formen på, og vi skal finne ord som begynner med T, inneholder T og slutter med T. Og det gjør vi, prøver å gjøre på flere språk samtidig, slik at det er lyden som er i fokus, og ikke norske ord. Disse to klassene som har samme språkgrupper, vi samarbeider. Vi finner ut for eksempel utifra de språkene vi har, hvilken lyd det passer å ta parallelt. Noen ganger matcher det, andre ganger går det ikke. Somali har en del vokalutfordringer, kort og lang vokal. Urdu har flere bokstaver og en annen måte å organisere. Bokstaven forandrer seg veldig når vi slår sammen med andre bokstaver. Så det er ikke alltid at det matcher, men vi prøver i hvert fall å være bevisste, alle de lærerne som jobber i de to klassene. Kysk på det, tittelik og marsmik, hva heter det? Halima? Ja, shabash. Da, da ska kolla shurone. Usman? Titteli. Titteli. Kya kehte hain Samir ki bolo? Titteli. De lydene som vi har på urdu, barna må skjønne hvilken ord som begynner med den, hva det betyr og hvordan og hva det er på norsk også. Fordi da ser de at samme ord som det er på urdu, det er helt annet navn på norsk. Ikke sant? Så det, de må ha begrepforståelse hele tiden. Det kom. Abi, men jeg har spurt denne. T. T med kån sa hurfe. T, hva lo aplo? T. Pirote, T. Kjøkje hamne jo likha hai, wo T likha hai na. Og urdu med kjette T. Norsk med kjette T. To T jo hota hai na, usme kån si hurf ki vaz aari hai. Maria? Hva? Kiske satt? Dikke satt. Shabash! Ikke det farbolo? Dikke... Hurf. Da, og? Ha. Shabash! Da, og ye ha. Ye do milke, isko jab milayenge, to ye aise ho jayega. Iski awaz hogi, the. Bilkul aise jaise, tha, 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 hum log bolte hai nosh mein na. Theek hai na? Magar urdu mein, kyunki hum isko sirf ta bolte hai na, to humne ye tai se likhna hai lafz. T-lyden har vi to bokstaver sammen på urdu-lyd. Og da er det T og dødsj med he. Det kan si he, ikke sant? He. Og de to lyden sammen er det T-lyden. Språket du har er en ekstremt viktig del av din identitet.
Hvis vi stenger ute en del av språket fra skolen, så legger du igjen en del av deg selv, av din identitet, av det individet du er. Det legger du fra deg før du går inn I skolen. Det vil si at det et brudd mellom den hjemmekulturen du har av skolen. Vi ønsker at de to tingene skal gå hånd I hånd, at en del av kulturen som vi har med oss hjemme skal også gjenspeiles I klasserommet og I undervisningen. Vi ser jo også at leseprosessen går raskere der hvor barna har et godt morsmålsgrunnlag, og at de kan bruke det videre I leseskriveopplæringen på skolen. Hvilken lyd har den på somali? Det ha. Nei. Husker ikke. Ta. Ja, bra. Og da lurer jeg på, det noen her som kan si en ting? Si en ting som begynner på den bokstaven på norsk, på hindi, punjabi, urdu eller somali. Suleko. Telt. Telt, ja. Bra. Tene. Ja. Abulai. Tigger. Hva sa du? Tigger. Jeg kan si samme fugl på urdu. Få høre. Titteli. Å, kan du si det ut? Ta bort hånda di, du så flink. Titteli. Flott! Kan vi si det alle sammen? Titteli. Alle de barna som klarer å knekke koden på urdu, de klarer å gjøre på norsk også. De begynner å lese med en gang. Det ikke noe problem for dem å lære to språk samtidig. Ikke noe problem. Det bare ressurs for dem. Torsdag. Torsdag. Nydelig. Veldig bra. Finns det noen dager som begynner med T på somali? Ja, bra! Det flere dager. Bokstaven T. Stor T. Og lille T. Eller liten T. Og nå skal vi lage den. Rekk opp hånda de som kan fortelle meg hvor skal jeg begynne med den store T-en. Opp, ned, høyre, venstre. Har du lyst til å komme og finne en farge? Ja. Og så begynner du å tegne den først. Du velger fargerike. Og så viser du de andre den fargen du har funnet. Vis deg. Hassan, du skal få være neste. Nei. De som vanligvis da ville vært ganske utenfor undervisningen, som du hele tiden må hale inn, de kan I alle fall bruke de ordene de har på sitt første språk og foreslå. Det ikke alltid blir rett, men allikevel så har de noe, og de vet hva som skjer I klasserommet. Jeg føler at det flere som på en måte forstår de kravene vi setter til dem, og forstår den undervisningen som skjer inne I klassen mer enn hvis den bare hadde foregått på norsk. Gi kattise! Kattise, ja. Shamans? Da kan jeg lukke til henne, og så direkte en kitten av bokbokarete. Shabash! Jeg så kjent ni termometer. Termometer? Ja. Termometer. Hamle urdu med jeldi bolte termometer kjent. Pata ta apko? Tumhe bata ti kjo nio? He? Kja kjent ni isko? Sam milke batao kja bolte? Termometer. Pir se bolo? Termometer. Termometer, na? Thikki? Isse pata kja hote? Isse ham dekhte hai ki hame bukhar hai ki nahi hai. Aisa ek bana hote hai? Aisa hote hai ki ye hote hai? Essa åt det! Temperatur. Kjempebra! Isse ham kan dikte I? Temperaturen, ikke? Vi ser veldig godt de gangene hvor det godt forberedt på morsmål, på urdu eller somali. Fordi da har elevene aktivisert den kunnskapen de allerede har om temaet, og eventuelt fått ny kunnskap gjennom sin lærer. Men vi merker det på deltakelsen, Og vi merker det også på det når vi går videre, for eksempel når vi skal jobbe selvstendig med temaet etterpå, så merker vi stor forskjell. Hvis det de har fått bare det som på en måte har blitt snakket om på norsk der og da, så blir det ofte fattigere å dra videre i arbeidet etterpå. Når vi var ute I storefri I dag, var det varmt eller kaldt, Isha? Kaldt. Hva ser de til? Tori ser de til? Bardashi kabel til? Da må du si det på norsk. Ja, masse kaldt.
Vi prøver også å samle den fagundervisningen slik at vi parallellegger matematikk med naturfag når det passer seg, norsk og naturfag, somali og naturfag, altså samle de slik at det blir mer eller mindre rød tråd gjennom dagen og uka. Minus 16 var det i forrige uke, nå er det minus 6. Og mellom de, kan du si det på norsk, Shamas? Mellom de to temperaturene? Det var 10 mer. Flott. Veldig. 10 grader varmere. Vi skal lage vinterbildet. Se her, jeg har klippet han. Ja, jævlig gang. Jeg har limet han her. Fyrk jeg korona? I leksetime så har vi nå morsmålopplæring, så har de noen barn sitter med en norsk lekse, noen sitter med urdu lekse, og noen sitter med somalisk lekse. Og det så morsomt å se at de forstår hva de gjør, alle sammen, selv om jeg forstår ikke hva somaliske barn gjør, men de vet hva de gjør. Språk morsomt, ikke sant?